Flere biler i brann for tredje natten på rad. Politi og brannvesen jobbet med å slukke brannene. Også i området rundt Husby var det urolig, og flere biler ble satt fyr på. Men politiet mente det var roligere i natt enn tidligere. Beboere på fortauet i Husby. Flere mener myndighetene ikke forstår. La tilbake vårt gamle Husby. Bakgrunnen for opptøyene er en protest mot at politiet skjøt og drepte en 69 år gammel innvandrer som truet folk med kniv. Men flere mener det er et utslag av sosialt forfall og manglende satsing på utdanning.